Hei alle sammen, det meg, Frode Pettersen. I dag så spiller vi litt... Snakk, Nikolai! Nava! Nikolai! Disney Infinity 3.0! Du må ikke stå i veien på kamera, ok? Nei. Og så, som dere ser, hvis dere lurer på hvem Anniken er, så er det Alex. Og jeg sparer meg... Vi skal slåss mot hverandre, men først... Men har jeg lite liv? Jeg må bare sjekke nå, ikke angrepp meg. Hva skal du være bøtte hun nå? Nei, jeg skal prøve å sjekke. Hvor kan du løpe bøtte? Jeg løper! Og vil dere se noe som løper på bakken? Men jeg har lite liv, skal vi lage en helt ny bane? Ok. Siden da har ikke jeg lite liv. Det kan dere faktisk få se, ok? Men der skal vi ha ingenting, ingen kjip og sånt, ok? Ok? Nei. Ja, tilbakestill. Nei, det er bare til å bevake... Kom an da! Avslut! Nei, jeg ville ta det skipet der bort! Ikke gå sånn! Da kan du stå i veien, så ser du fjeset ditt! Se, du ser bare Boba Fett! Boba Fett og spørsmål! Nei! Jeg kan ikke la! Du kunne sett fjeset, men så hadde vært... Så så alle alt så... Hvorfor den spanger vår kan? Du styr, Nikolai! Vi utestenger Stitch, sånn at du skal bli rettferdig. Ok, så... Stitch er sånn en drupe. Åja, men... Ok, nå skal jeg presentere hva... Ok, folkens. Ok. Nå skal jeg vise dere mine figurer. Jeg er Luke Skywalker. Ok, folkens. Ikke gå der! Ok, dette er hans figur. Dette er alle mine figurer, men dette er figuren han skal bruke. Han skal bruke Luke, Ronan, Falcon, Thor, Jack Skeleton. Så jeg kaller Ghost Rider. Hvem er dette? Nei, jeg husker ikke navnet. Hvis dere husker det, så er det flott. Ja, Jeg gjør en kommentar på det dumme navnet. Nikolai sin kanal skal ligge i beskrivelsen. Helt sånn at dere bare klikker på han, så har dere kommet til hans kanal. Venom. Og Leia. Mine! Og han bruker... Festen med Leia, hun skiter bra. Han bruker også Spider-Man. Mine figurer jeg bruker, det er Boba Fett! Nei, jeg vil ha Boba Fett! Ok, jeg har Leia! La meg snakke! Boba Fett, Randy, Hulk, Ahsoka, Nova, Syndrome... Captain America, David Jones, og hva heter han igjen? Anakin Skywalker! Ok, Anakin Skywalker! Så jeg så etter sånn... Var det en klar film? Nå! Gjør det! Gjør det du gjorde! Ok, slutt nå. Ok, da... Men ikke gjem! Nikolai! Nå skal jeg gjøre sånn som dette igjen. Ja... Kom an! La oss spille igjen da! La oss... Jeg kan si det andre. Ty box! Kom an da! Ny! Ikke gå så mye mot i kamera! Ny tre hit da! Vi skal ta terren! Vi tar... By ty box! By! Ja, by! Ja! Nei, jeg skal gå ned igjen! Tulling, Nikolai! Nå skal jeg sparke fjeset ditt! Jeg vil heller oppe i toalett og få rubberblikk. Hæ? Rubberblikk skam. Du stig. Nei, jeg skal ikke slå imot det. Kill. The rubber skal... Du stig! Boba Fett skal drepe opp hverandre. Nei, altså, Spider-Man! Nei, jeg skal bare... Du kan få se hvem jeg skal starte med. Ikke si hvem jeg starter med, ok? Ja, bli med da, spiller 2! Dere får se hvem jeg skal være. Dere vil bli sjokkert! Å, det er godt. Hulk! Ja, jeg er enig med deg, Hulk. La oss gå for den taperen, Nikolai. Skal ikke du bli noen andre? Jo, det skal. Nå, vi må gå gjennom reglene. Vi må gå gjennom reglene først. Ja. Reglene! Bakken, ikke da, når du er på bakken, har ikke du lov til å slåss.
mot varandra. Det är inte lov att slåss mot varandra, till exempel slå hela tiden på en utan att ha en chans. Det är inte lov till att beskytta sig för evigt. Och det är inte lov när du fallit ned utanför, helt ned och döda. När du fallit helt ned och bara blir lite skadad. Håll käft, Hulk! Jag får snacka regna! Men om du faller rätt utanför banan, sant? Nu ska vi... Och så faller du rätt ned på... Vet du, hur det går? Sen så detta. Nej. Och så rätt där. Ja, och så faller du rätt ned, sant? Och skadar dig, sant? Men om du faller rätt ned, så kommer ditt kamera upp och så faller du ned. Då är du ute. Då är den karaktären ute. Och så gör man ju det. Slåss till du dör, och det låter byta figurer. Hvis du även blir skadad. Det låter byta figurer när du vill. For eksempel midt i banen kan jeg bytte fra Hulk til Nova, eller Nova til Ahsoka og sånt, sant? Jeg kan faktisk bytte... Ja, fin figur da! Ikke han. Skal det være han? Ok, da skal jeg bytte deg sin... Også hvis du er synlig, har ikke du lov til å angripe hverandre. Ok? Sant, Nikolaj? Ja. Bra for å se det. Trengte en pause i bygginga. Jeg er jo synlig nå, du har ikke lov til å angre på meg. Du har ikke lov til å angre på meg. Du er ikke synlig. Jo, se, se på nakken min. Når jeg er så nakke, så er jeg jo synlig. Se da. Jeg er i kamuflasje. Du må si et morsomt kommentar, siden du er Spider-Man. Oh my god, får du en liten gul svamp? Det er ikke Spider-Man. Jeg vet. Ingen har klart å være like noe som Spider-Man. Spider-Man! Se nå, se nå. Hei! Vent litt, jeg må bare sjekke om de ser min skjerm, ok? Ok? Ikke angrep meg, ikke angrep, ok? Sexy... Du, det er filmer! Ok. Ej, sånn at du vet at du filmer mest, du bare... Ej! Du. Au! Jeg ser på figuren din! Ser på figuren din! Slutt! Du har ikke... Figuren din! Som... Hallo! Sorry! Nei! Nei! Så jeg gjorde egentlig ikke da. Nei! Gjorde skadet meg for det. Jeg er i skremmeprogrammet. Jeg er ikke fra denne verdenen. Se hvor mye nye Spider-Man har mot lille Randy har! Ja, før vi begynte å filme, før Nicolai ga ideen om å filme, sant? Så vant jeg over mange av hans figurer, sant? Sånn er de døde. Nei, de er fortsatt med i dette spillet. Ja, men ikke sånn, men det er altså skadet og trenger sykepleier. Nei, så vi har begynt på nytt en ny bane. Ja. Så Randy var egentlig litt skadet i stedet med noe, men han bare hadde fullt liv før du skadet meg. Ok, jeg må slutte å være pysa. Hallo! Ha det! Hallo! Ha det! Hallo! Hei, jeg var synlig! Å! Ha det! Da må jeg få lov til å angripe deg, siden du... Jeg skal bare møte noen kompiser på butikken, hei. Du vet at de ikke har noen. Asj! Jeg vil møte dem! Du har ikke sett ut stormtropprenner, da, din tøvs. Jeg er ikke usynlig. Men jeg må få lov til å skade deg, siden du skadet meg når jeg var usynlig. Jeg har ikke kontroll over disse greiene. Nikolai! Nå følger du ikke reglene. Men hvis dere har merket det, hvis det blir usynlig, sant? Da går den opp til den knappen som du ser over Spider-Man. Sant? Da går den over. Sånn, ja. Ja, men du vet at jeg angrer for deg for det, jo. Usynlig! Nei, ikke usynlig. Jeg er usynlig! Der! Nå er jeg usynlig! Hvor er du, Spider-Man? Se nå. Vil du ringe til mamma? Du får ikke lov! Jeg har ikke mamma! Ok, vil du ringe til tante meg? Hun er død! Jeg drøpte henne! Spider-Man drepte tante meg. Det er tante meg den som betyr mest for Spider-Man. Jeg drøpte henne da jeg var vennom. Å nei, du hermer etter meg! Jeg er Spider-Man! Jeg skal drepe verden! Ha det! Ha!
Nei, jeg kunne bare blitt spindelvevet. Du får ikke lov! Ha det! Og jeg trenger ikke bevege. Ha det! Nei, jeg hadde bare klart. Wow! Hvor er neste mann som vil dø? Denne videoen kommer til å ta lang tid før den blir lastet opp, sant? Wee! Skal jeg jo ro, lille dude? Du er en dude! Hva er du? Jeg vil synge! Wow, du er en stor pysa. Spider-Man skal nå hjemme og spise pannekaker. Hvem var det som... Åja, ingen har satt Spider-Man. I am... Jeg er en bøtteue. Spider-Man skal hjemme og spise pannekaker. Og bøtteue, jeg har jo to av de. Jeg får langere at jeg skal få en av bøtteuene. Du kan jo skyte meg! Ja! Det er det som gjør det så fair! Ah! Ja, og jeg kan fly imens du skyter! Jeg kommer en supervert! Jeg kommer til å dø! Jeg kommer til å dø! Hvor er du, Teite? Jeg er her. Teite! Jeg bare svinger litt, jeg. Teite! Å, der er du! Der er du! Skal vi ta en flykamp etterpå? Ja, men vi er jo på en måte en flykamp da. Ja, men jeg er så kjent. Du må jo ha det. Nei, din dritt, og jeg. Hallo. Nei, kom bare tilbake, din tøst. Ingenting stopper. Denne serien, dette er bare en serie som heter Kamp, sant? Der spiller vi forskjellige spill og slåss mot hverandre, sant? Der skal jeg bare ta med meg randome folk. Sånn som i dag tok vi med Nikolai. Neste gang blir det for eksempel, tror jeg kan bli Martin, eller Nikloa, eller... Ja. Eller kanskje Nikolai igjen? Ja! What is good? Ja! Nei! Au! Jeg fikk det faktisk på en måte på bakken. Ja, men jeg trodde du var på bakken, jeg. Ok, skal vi ta en bak... Ok, nå må vi slutte å fly. Vi er feilige. Vi er feilige. Ok, gå ned på bakken og vær tøv. Vi skal jobbe sammen. Hei, kutt det da. Jeg sier til mora di. Jeg er enig med deg, Sanne. Jeg sier det til mora di, eller fara di. Hyggelig å se deg. Nei, brøkke! Jeg hater deg! Au! Din lille feige! Hva? Du dør! Du dør! Jeg bytter meg ut! Jeg skal skyte deg til døden! Ha da! Se her hvorfor jeg skal skyte deg til døden. Tilbake alt? Vanskelig å holde. Nei, jeg skal skyte deg! Nei, jeg skal bytte figur! Syndrome. Nå skal du bare se hva så gøy han kan gjøre! Vet du at han ikke kan fly? Ser du? Hva er det, lille pysa? Kontrakten sier at jeg skal få lov til å støte deg i ett sekund! Slipp opp! Og det er da han er med skjold hvis jeg får bare lov til å lade det opp. La meg få lov til å lade det da, din tøvs! Hvorfor lade det sikkert tøvt helt til skjoldet med? Mamma! Var det ikke? Jeg begynte å bli gjort noe nå! Du kan ikke drepe meg! Du drepte meg! Du! Jeg begynte å bli gjort din tøst! Au! Går det bra? Jeg vet ikke! Du er det tellsikker som jeg begynte å bytte to av figurerne! Nei, jeg vet. Så det betyr at han har fullt liv igjen. Det betyr at han har fullt liv igjen. Ja, men...
Det er dumt hvis han har byttet... Hvis jeg har byttet figur og du dreper meg, så er det dumt for det. Skal du gå for? Mm. Siden da får han full kniv igjen, og det døde telser ikke. Er du i opprørsalliansen? Jeg er i opprørsalliansen! Er du da for det du har? Jeg er faren! Jeg er søsmen din! Au! Jeg er bare din leier, din leier! Nei! Jeg ser at du er snill! Hallo! Hvor er du? Jeg er sønn til den gamle mesteren din! Du vet at jeg er mesteren din! Jeg stikker av. Hallo! Bruk kraften da, din dust! Det er slutten for deg. Du er ond! Vi traff hverandre, eller er det? Du skal dø! Mamma! Du er ond! Ok, nå må jeg få lov til... Ok, jeg må stikke når du gjør det. Bytte! Jeg bytter figur! Hvorfor gjør jeg dette? Hallo! Flytt på deg, lille banner! Du banker jo opp den mektigste skapningen som finnes! Mamma! Mamma! Jeg begynner å bygge ut! Da får han regelrettet! Du har ikke lov til å angripe meg lenger! Så det bytte figur! Ja? Da kan du lov til å angripe meg! Men jeg likte stoppen over deg! Hva skal jeg bli? Ja, folkens! Dere kan kalle meg en feiging! Skriv i kommentaren om å si at jeg er en feiging! Jeg har bare dødd med Spider-Man 2 i dag. Kunne ikke gå en dag uten meg? Pappa! Er det deg? Ja! Jeg skal drepe deg! Ondheten min har gått over, Luke! Jeg skal fortsatt drepe deg! Hvorfor er det bra? Au! Au! Stopp! Pappa! Nei, ikke hjelp meg! Ute! Hva er det hun med til da? Adam! Du er ute! Selvmord! Det var flott. Får ikke se hvem jeg er! Kalken er bytter! Og så Trine! Ha fri hjelpe! Hva skjer? Du er stygg. Du er Edmund din, ser. Hva skal jeg bli? Til disse to, folkens, er Ahsoka-syndrome nesten dem. Hvordan kan jeg skyte, egentlig? Åja, nå vet jeg det. Men vet du hva jeg kan bli? Nova. Og vet du, spesialtrekket mitt er nesten ustoppelig. Det er sykt bra. Det dreper alle livene dine. Se på Nova. Og så er spesialtrekket mitt snart ferdig. Hei, Pysa! Her, Pysa! Her, Pysa! Åh, nei, du! Ok, vi må slutte å ta en ekte flykamp. Ta sånne flykamper. Sant? Ok, vi har nødt til å slutte å ta flykamper, det ender ikke, sant? Flykampen, det ender ikke, sant? Det ender med at ingen av oss kommer til å greie å vinne, siden vi bor masse mange ganger. Ok. Ay, yo.
jukser på meg. Jeg klotter på veggene. Du jukser, du. Du begynner meg, eller det? Eller er det du som skiter meg? Ja, det er jeg som skiter deg. Jeg skiter deg. Ja, bang! Ok, vi må ta en ordentlig kamp, siden dette ender ikke bra for deg. Hvis du skal virkelig ha en sjanse når du lander. Ok, bare kom ned. Nei! Jeg bor bare... Nei! Ok, jeg må opp igjen! Hei, jeg må jo få lov til å lande da, din dust. Ja, når jeg snakker sånn, det er bare krigssnakk, sant? Ah! Skjebne rabber meg. Jeg er på sett du. Hei. Er det Roland? Eller Donald? Det er nesten det samme! Roland, Donald. Ronan. Bare at han heter Ronan. Men det blir nesten navnet skrives nesten Hvordan gjør man det? Er du nødt til å bruke spesialtrekk? Og pluss han kan... Annika. For å bli usynlig. Og bare som vet det, han kan ikke fly. Det er derfor jeg hadde fair, derfor flyr ikke jeg. Nei. Men jeg gjør ikke det fair, men la være å skyte. Jeg kan ha to skip, sånn at hvis et blir drept. Nei! Hvis jeg blir drept,
Hvis du treffer meg, så blir jeg skadet. Jeg er kjipe. Ja. Ok, dette var vanskelig. Sant? Det er litt lett å få skippe deg. Jeg vet. Vanskelig. Og hvis jeg har gått ut av skipet mitt, har ikke du lov til å drepe meg, ok? Ok, jeg skal bruke den samme skipet som deg. Jeg har ikke fått lov til å ta av en gang. Herregud. Jeg vet ikke engang hvordan man flyr. Ok, så vi også, nå kan vi fly overalt hvor vi vil. Ja, siden nå er vi begge i skipet, sant? Jeg er ikke oppsiktig. Sitt da. Ja, det ser ut. Jeg vet, jeg er elendig å skyte med sånne skip. Jeg er elendig. Ok, nå jager vi bare hanene til vannet. Sant? Ja, men hva jeg må si ting? Hvis ikke hvordan du mener med byttsetter? Skal si ting, det kommer to inn i disse skipene. Og så se her. Du hører ikke hva jeg sier. Jo, jeg hører det. Hva sa jeg? At du har to sitter i disse skipene. Ja, men hvorfor sier ikke du, ok? Du sier bare sånn der, og så bare ja, ja, ja. Haha, jeg er nødvendig kanon. Vet du det, jeg kan fortsette på deg? Ja, siden jeg sitter i skipet. Og så sitter jeg fast. Ja, men du må trykke X for å lande. Nei, nå er du etter meg. Jeg er nok til å stille av meg. Hvorfor skyter du meg? Jeg vet ikke. Jeg klarer ikke å bruke det, disse skipene. Sikkert, så dør jeg på grunn av deg. Du er det du? Nei, se på livene mine. Men jeg vet, jeg klarer ikke å skyte. Jeg klarer det ikke. Jeg klarer det. Jeg er elendig å kjøre skit. Denne serien, denne episoden her, tror jeg har vært i 10-30 minutter. Nei, kanskje 10 måneder. Med deg, med deg. Og så skitter jeg bygninger. Og så må jeg gjøre det. Det er sykt vanskelig. Altså, kan jeg hoppe i deg nå? Bare kom her. Ja, men du kan... Nei, hvorfor? Ok, bare gang. Vet du at det er umulig? Ok, jeg har heller lyst til å slåss uten skip. Har du lyst til å... Skriv i kommentaren om dere har lyst til å se oss sammen i skip. Du drepte meg. Gjorde jeg? Ja. Du, jeg vant. Ingen flere skip. Vent litt, skal vi gjøre sånn at du kjører skip og jeg sitter i kanon, eller omvendt? Ja, men det er jo ond! Vi skal slåss mot hverandre! Vent litt! Vi skal slåss mot hverandre! Jeg synes jeg har hørt noe ring på. Jeg synes det er en ding, eller noe sant? Bare litt lang. La meg gjøre. Ok. Sprengte dere på! Jeg må da. Vi er tilbake! Bros! Whatever, hva jeg kaller det her. Skal vi ta 0 mot 0? Se hvor stor jeg er oppi denne lille. Ja, men skal vi ta 0 mot 0? Ok. Se hvor stor jeg er oppi denne. Jeg er sikker til level 1 nå. Han er min level 0. Og det er jo Jones i nesten i level 1. Kom an da. Nikolai. Ok, da blir det lettere for meg. Treffer jeg deg en gang til, så er du død. Ute! What? Ja, du var for min skip! Treffer jeg skip, som jeg sa, så da blir du skadet. Ja, han er bare Tor. Jeg dør. Han er bare Tor igjen, folkens. Ok, skal vi ta en samarbeidsepisode etterpå? Ja, men vi har ikke noen som heter...
Nikolai! Å ja, herregud! Hvis det ikke er blå, så er jeg... Å, hva fikk du gjøre min? Unnskyld! Men du... Å, nei, nei, nei! Nei, ikke slå noe. Nei, ikke, ikke. Vi har startet! Jeg mener, jeg var ikke klar. Du husker det med sjanse, sant? Ja. Men jeg, når, jeg tok en sånn dobbelttrykk, da går ikke det an å stoppe, Nikolai. Men pluss, jeg har lite liv, jeg også. Jeg er død. En sjanse til, siden jeg er dobbelttrykket. En sjanse til. Men hvis du tar dobbelt, sant? Hvis du tar en sånn kombi, da går ikke det an å stoppe det. Greit. Au! Åh, oh, ja! Yeah. Nei, nei! Hei! Juksemaker! Skriv i kommentaren om dere synes at han juksa nå. Ja, men du skal gjøre det. Ja, men husker du når jeg ikke... Når jeg ikke... Og når du var folk som ikke kunne fly, så valgte jeg å ikke fly. Litt med Boba.